Altså dette hadde jeg jo ikke ventet, fordi jeg liksom sa til meg selv, det er langt ut i april, det kommer 15 mennesker. Men dette var jo ganske mange flere enn 15 mennesker. Fantastisk! Velkommen alle sammen til denne uka om tv-serier, moderne tv-serier. Og før vi går i gang så skal jeg straks minne dere om at det er mer enn denne kvelden. Denne kvelden er jo dommedag, dystopi og utopi i moderne tv-serier. Det skal vi snart i gang med, men det er mer i morgen. For da, altså det er jo noen som får angst av teknologi. Kanskje ikke alle dere unge, dere er så tøffe til å liksom gå i gang med. Men det går an å få teknologisk angst i sofakroken når man ser for eksempel serien The Black Mirror. For der er det så mye som skjer med kunstig intelligens på ulike vis, at da kanskje det begynner å bli litt sånn creepy. Det snakkes det om i morgen, klokka 19. Og så fortsetter vi på fredag. Og da er det sånn at noen kanskje bruker så mye tid på tv-serier at binge-watching kan bli nesten litt for mye. Kan det bli skadelig? Kan man bli avhengig av serier og få en form for søvnløshet i skjermens tid? Det er tema på fredagen. Også det klokka 19 står det her. Ja, og så slutter vi av denne programserien på lørdag. Og da er det klokka 2. Og da er det romanen versus tv-serien. Da kommer Vegard Hoel. Skal vi lese bøker, eller skal vi glo på tv? Det er temaet da. Ja, med de ord så tror jeg har prøvd å lokke dere så godt jeg kan. Så skal jeg si noe veldig praktisk, og det er sånn at opplegget her er etter hvert blitt at den selve debatten vi tar opp skal... Vi lager snart, den skal tas opp for P2-debatt, og kanskje, hvis vi er heldige, hvis vi får til noe bra, så kanskje den til og med blir sendt i P2. Det skal du ikke se bort fra. Så her, folkens, dere som snart skal opp på scenen, her er det shapings, for da kan vi komme på riksnettet. Og skal jeg ta den praktiske introduksjonen før? Ja, det tror jeg kanskje jeg skal gjøre. Altså, det er noe sånn hokus pokus vi må gjøre med det. Vi skal snart få Janne opp til å holde sin innledning. Den skal ikke tas opp. Så må dere tåle at når vi så får opp panelet, ja, jeg skal fortelle om det med klapping, vent litt, så skal jeg i starten, for at P2-lytterne som ikke er her i kveld, skal få en anelse om hva Janne Stigen Drangsholt mener om tv-serier og dystopier, så skal hun ikke holde innledningen om igjen, men ja, vi må få henne til å si essensen av det hun da har sagt til dere, eksklusivt. Når vi går i gang med opptaket, så blir det litt sånn festligheter i form av at det opptaket skal bli nøyaktig 56 minutter for å passe inn i sendeflaten til P2. Og der må vi gi dem litt sånn trekspillmuligheter. Så dere skal på et tegn fra meg begynne å klappe. Vær så vennlig å klappe. Og dere skal gjøre det i 15 sekunder. Det er utrolig lenge og virker veldig merkelig, men vær så snill å være med på det. Ok, så sier jeg liksom, nå var det nok klapping, tusen takk, og så introduserer jeg. Ok, så driver vi på, og så snakker vi veldig bra, håper vi. Og så, ja, så hender det kanskje et eller annet sted midtveis at jeg skal minne P2-lytterne om hva i all verden er det de hører på nå. Så det må dere bare tåle, at det virker litt sånn radioaktig. Og så på slutten, når jeg klarer å følge med, håper jeg, på disse 56 minuttene, så må dere igjen være så snill og klappe. Avslutningsvis, igjen, mer eller mindre begeistret i 15 sekunder. Ok, da har vi sagt det. Mobiltelefonene er det veldig hyggelig om dere slår på lydløs. Særlig under det opptaket, men gjerne under Jannes innledning også. Det synes jeg nok er respektfullt. Ja vel, Birk og Jan Inge, har jeg sagt de praktiske ting da? Ingen protester på det. Ja vel, Janne, da tror jeg rett og slett at vi får deg opp alene, og så får vi resten av panelet etterpå. Janne Stigen Drangsholt, mens du kommer deg opp her, så skal jeg fortelle at ja, du er forfatter, du er førsteamanuensis i engelsk litteratur, og
Du har mange tanker om dette med utopi, dystopi i moderne tv-serier. Det skal du få lov til å fortelle oss om. Vær så god. Takk. Ja. Veldig kjekt å være her. Veldig kjekt at det var så mange som kom. Og vi har jo allerede etablert at det er fordi A Handmaid's Tale sesong 2 begynner i morgen. Så det var veldig bra timing. Jeg hadde tenkt å begynne å snakke litt om utopien først, fordi det føles riktig å gå litt sånn kronologisk og sånn litteraturhistorisk, så tenker en seg jo ofte at utopien ble til før dystopien. Og utopien, det er jo et ord som kommer fra utopia, som betyr ingensteds, og utopia, som betyr et godt sted. Og det er jo et ord som ble laget av Thomas More i 1506, når han skrev boka Utopia. Det er en veldig, veldig gøy bok. Jeg anbefaler ingen å lese den. Det er kanskje den gøyeste boka jeg har lest noen gang, for det handler om en fyr som kommer til en øy, og så er det et perfekt samfunn der. Det er godt, og det er rettferdig, og alle har det bra, og det skjer jo ingenting. Så du liksom venter på, ok, nå kommer det liksom noen som gjør et eller annet, men det gjør jo ikke det. Det er liksom alt det på det jevne hele tiden. Men det, med det så skapte han jo en sjanger likevel, selv om man gør, fordi at den ble jo skrevet i en tid hvor han tenkte seg at fornuften var et veldig nyttig redskap, og at mennesket var liksom en skapning som var i klatring, og at alt kunne bare bli bedre hvis vi liksom bare prøvde hardt nok og brukte fornuften godt nok. Så derfor så ble utopien en ganske sånn populær sjanger, og det ble skrevet mange utopier. Og den siste utopien som ble skrevet ble vel publisert sånn cirka på slutten av 1800-tallet. Og jeg tror synes jeg husker forfatteren heter Edward Bellamy, Looking Backwards. Og veldig, veldig gør. Skjer ingenting. Så etter det så tok dystopien over. Og noe av grunnen til at dystopien tok over er jo, altså, ofte så peker en på det med at utopien bare er en veldig kjedelig fortelling. Så for eksempel i Tolkien sin Hobbiten, så sier Tolkien at på et tidspunkt at Hobbiten er hos alvene i 14 dager, men det gidder vi ikke fortelle noe om, fordi det skjedde ikke noe. Altså, han hadde det bra, og det er ikke så mye mer å si om det. Og Tolkien er veldig sånn opptatt av å understreke at det for at det skal være interessant å høre en fortelling, så må det være litt motstand. Så det er mange som mener at det er derfor dystopien tok over for utopien. Fordi at da kan det jo komme inn noen fra siden og gjøre noe kjipt, og det kan være litt mer motstand. Så på slutten av 1800-tallet så tok dystopien over for utopien. Og dystopi betyr jo det dårlige sted. Og dystopien er jo en fortelling som beskriver et sted som er mye verre enn det stedet en er på der og da. Og på 1900-tallet så var jo det en veldig, veldig populær sjanger. Det er jo spesielt to bøker som er veldig viktige for dystopiens utvikling, og det er jo George Orwell sin 1984 og Aldous Huxley's Brave New World. Og det er jo mange som peker på at grunnen til at dystopien ble så viktig på 1900-tallet ligger i begge verdenskrigene. Sant? For det var jo et 100 år hvor det var veldig vanskelig å tro at verden var et godt sted. Så derfor så fikk dystopien en veldig sånn sterk posisjon da. Og så er det jo også noen som peker på dette med at at dystopien ble viktig fordi at en hadde liksom en tro på fremskrittet helt frem til Første verdenskrig. Når en så at all den teknologien som hadde blitt skapt i løpet av 1800-tallet ble brukt til å bare meie hverandre ned. Så det er jo også noen som mener at det var det som satte liksom det endelige punktet for utopien. Da. Men det som er veldig interessant med både utopien og dystopien er at begge to har dette her håpet i seg. Og selv om alt virker veldig sånn
elendig og falt og håpløst i dystopien, så ligger det likevel også et, sånn, et håp om at det, at det kanskje det går an å endre på det. Og det er det mange peker på som er på en måte styrken til dystopien, og det er derfor, at det er derfor vi liker å se på den. Da, fordi at det, du har det, det, en, altså det, dystopien fungerer nesten som et monster. Ordet monster betyr jo advarsel, og det er jo det dystopien i bunn og grunn er. Det er jo en advarsel om hvordan det kan gå hvis vi ikke tar og endrer retning. Men det som er utrolig interessant da, det er at Sigmund Bauman i fjor ga ut en bok som heter Retrotopia. Og Sigmund Bauman, som døde før den boken ble publisert, han sier at vi bor i, altså vi lever i en tid hvor håpløsheten har tatt over. For han mener at mens både utopien og dystopien har dette her håpefullet i seg, så innebærer retropien en sånn tankegang hvor du, retrotopien innebærer en sånn tankegang hvor du bare ser tilbake og tenker at alt det som er godt er over, og at det egentlig ikke går an å gjøre noe mer. Og det synes jeg er utrolig interessant, for det er i mange av de dystopiske fortellingene som vi ser nå, for eksempel The Hunger Games, så er det jo sånn at den ender opp i et slags sånn edenisk, i en sånn edenisk natur da. Altså på slutten av Hunger Games så sitter de i en eng, og så håper de at dødsleken aldri skal skje igjen. Så det er liksom det der med, altså den der lengselen tilbake til, til en sånn renhet, til et slags sånn bondesamfunn, til IT, altså store eiketrær og steingarer. Det er det som preger oss. Og tragedien i det er at vi vet at det aldri kommer tilbake. Og det skaper en sånn handlingslammelse, da, en følelse av at det der ikke er noen løsning for oss. Og det er det som er interessant, synes jeg, med liksom moderne dystopisk litteratur, fordi at er det dystopi, eller er det retrotopi? Altså er vi et sted hvor vi egentlig ikke har noe tro på at det kan komme til å gå bra, da? Og jeg har også, det er veldig interessant, for jeg har også lest at det er jo en del sånne forfattere som har skrevet bøker for lenge, lenge siden, men som fremdeles selger. Og to av de som selger mest da, i England hvert år, det er Thomas Hardy og Jane Austen. Og det som jo er utrolig interessant, og Thomas Hardy er også veldig gør, synes jeg. Men det som er utrolig interessant med det, det er jo at begge de forfatterne har jo et veldig sånn tilbakeskuende blikk. For begge de to peker jo også tilbake til en sånn store eiketrær og liten steingård-aktige tid. Og i Jane Austen så er det jo en veldig sånn skepsis mot metropolen og liksom moderniteten, og hun er jo veldig sånn, for det skaper jo rotløshet og angst og liksom bedrag. Så det også er jo veldig interessant og kan gjerne si noe om vår egen tid og den typen dystopi som finnes hos oss. Og nå, når jeg snakker om dystopien nå, så tenker jeg jo både altså tekst som litteratur og som TV, for alle vet jo at TV-seriene er jo den nye litteraturen. Så det er min innledning. Det var det jeg hadde lyst til å si. Flott! Ja. Kjempebra! Takk! Jeg synes at du bare skal... Ja, absolutt! Da inviterer jeg dere tre til å komme opp her og benke dere. Ja, benk og benk. Ta hver deres stol. Janne, hvorfor tar du ikke den nærmeste her like gjerne? Og så må jeg bare orge litt her, sånn at... Jeg sitter veldig dystopisk med disse stolene. Ja, vet du, det følte jeg også. Det er veldig vanskelig å sitte med verdighet. Sitte med... Ja, men du hadde ikke et sånn der veldig vanskelig skjørt. Så det, ja, jeg ser den. Ja. Nå skal jeg bare finne fram dette som gjør at jeg kan passe på tida. Det var der. For det var litt viktig. Ok, nå må jeg bare... Har jeg alt her nå? Ja. Det kan hende at jeg har det. Bare gi meg litt noen sekunder her sånn. Ok.
skal vi se, det var en ting jeg følte at jeg glemte å si. Nei, jeg tror faktisk jeg har sagt alt, altså. Ja, da spørsmålet om vi klar for dette opptaket, og da må jeg se på vår mann her bak i salen. Skal vi se, skal vi ta en sånn lydtest? Ingvild, du må rett og slett si noe, kanskje. Men det kan jeg. Ja. Hei, alle sammen. Det alltid lurt med en stemme. Ja, du tror det går bra. Og du fornøyd med de andre. Ja, for ellers blir det mye sånn organisering mens vi snakker her, da. Yes. Ja vel, jeg tror jeg tar med brillene, og så er det like før vi i gang, og dere skal hjelpe til med å klappe. Vent litt, jeg må bare få det signalet, og så må jeg trykke på den der. Ja. Velkommen til KK, Kverulantkatedralen i Stavanger. For de som lurer på dette rare navnet, altså det K for Kverulant og K for katedralen, det blir KK, Kverulantkatedralen. Vi i gang med en serie her i Stavanger om moderne tv-serier og hva det gir oss og gjør med oss. Og denne debatten, den skal rett og slett handle om dommedag, den dystopiske tendensen i moderne tv-serier. Ja, til å hjelpe oss med å forstå hva dette for noe, så har jeg fått med meg Janne Stigen Drangsholt, og du forfatter og førsteamanuensis ved Institutt for kultur og språkvitenskap ved Universitetet i Stavanger. Dette har du engasjert deg mye i, men jeg må først få deg til, jeg har møtt så mange mennesker før jeg kom til dette som jeg fortalte om dystopi, og så sier, hæ? Hva var det for et ord? Hva dystopi? Dystopi det motsatte av utopi. Ja. Så det et ord som, mens utopi et ord som betegner et godt sted som ikke finnes, så viser dystopien til et dårlig sted som ikke finnes. Altså sånne type ord, utopi, der tenker jeg i hvert fall det var gammel gresk. Mm. Men drev grekerne også på med dystopi? Ja, jeg vet ikke. Alle har vel drevet litt med dystopi opp igjennom. Men ordet, ikke det konstruert mye senere? Jo, det det. Så utopi det jo et ord som kom til på 1500-tallet. På begynnelsen av 1500-tallet var Thomas More som lagde det ordet når han skrev boka Utopia, hvor han skulle beskrive dette her gode stedet. Da. Så nå lagde han seg en øy, og så beskrev han et samfunn som var absolutt rettferdig og absolutt godt for alle innbyggerne. Men så senere, når utopien hadde gått sin gang og begynte å bli ganske gør, så kom dystopien i stedet for. Og en fortelling som beskriver et sted som ofte ligger i fremtiden, som også kan ligge på ei øy, men som ikke trenger det, og som mye dårligere enn det samfunnet som forfatteren selv eller vi lever i dag. Da. Du sa et stikkord her nå nettopp, at det var gør, rett og slett gør å lese denne boka om det perfekte samfunnet. Ja, det en forklaring på hvorfor dystopiene kommer inn i vår tid og i våre tv-serier, at det for kjedelig? Ja, det delvis. Jeg tror i hvert fall at det delvis en forklaring, for det veldig vanskelig. Altså, hvis du skal fortelle en historie, så må du ha motstand. Og i en utopi så det veldig lite motstand. Det mer en, sånn en beskrivelse av hvor bra det Og det som også med disse utopiske fortellingene, så det jo ofte sånn at folk virker enormt fornøyd med seg selv. Så de også litt sånn irriterende, sånn du får også lyst til å banke dem litt. For det liksom sånn, ok, nok masing om hvor bra dere har det. Så det også, men så det nok også, har nok også litt med... dystopien ble jo veldig populær på 1900-tallet. Og ofte så ser en jo det i forbindelse med de historiske hendelsene som fant sted, og med verdenskrigene og
rett og slett. Børskrakke og alle slags sånne ting da. Ja, man mister troen på at det perfekte samfunnet var så enkelt å få til. Ja. Ok, Øyvind Vågnes, du forfatter, du kritiker, oversetter og medieforsker ved Universitetet i Bergen. Og ja, du har jo rett og slett gått hen og skrevet en roman i denne sjangeren dystopi. Zone Z. Der det ikke så hyggelig å være. Nei, det var veldig utrivelig å være der og skrive den også. Nei, jeg tror det at altså mitt utgangspunkt for å skrive den boken var egentlig at jeg begynte med å ville beskrive et realistisk univers. Jeg hadde lest en artikkel om en dronepilot for noen år siden, en amerikansk dronepilot, og hadde en rekke scenarier som var forankret i vår tid. Men endte alltid opp med å oppleve det at de realistiske fortellingene forsvant fordi at samtiden beveger seg så fort. Sant? Så nå lever vi i en tid der du hele tiden føler seg at vi lever i fremtiden. Vi er ferdig med å... Fremtiden hele tiden er veldig nær oss. Sant? Det tror jeg er noe av forklaringen på at dystopien er så stor resonans i vår tid. Og nå har du satt i gang et prosjekt hvor du rett og slett forsker på, og nå må vi nevne en av de seriene vi skal prøve å snakke om, The Handmaid's Tale, bygd på Margaret Atwoods roman fra så langt tilbake som 1985, tjenestekvinnens fortelling. Men hvorfor har du valgt det? Den? Hva er det som er interessant? Nå vet jeg ikke at den jeg skal forske på, men jeg har sett den og jeg var veldig begeistret for den, men det er Black Mirror faktisk. Jo, da var det jeg som ropte ut, beklager. Som jeg skriver om og driver og ser ganske sånn systematisk. Og den er interessant fordi hvis du spør både Charlie Brooker som har skrevet Black Mirror og Margaret Atwood som jo er utgangspunkt for Handmaid's Tale, om hva slags type fortellinger de lager, så er jo begge egentlig distansert seg litt fra science fiction-begrepet, som ofte er det som en henter opp når en snakker om nær eller fjern fremtid. I stedet for så bruker de begrepet spekulativ fiksjon. Og det er fordi at, tror jeg, fordi at verdenene der er ikke fjern, eller det er en rekke sånne kulturelle stereotypier rundt science fiction, tenk på romvesener og planeter og sånne ting, eller men her er vi så tett på vår egen tid. Det er noen ting som er så nært oss at det forstyrrer oss desto mer. Og det, sånn er jo det med mange av fortellingene i Black Mirror. At så begrepet spekulativ fiksjon, det må vi forstå rett. Det er ikke det. Det er at man fantaserer rundt. Ja, okay. Det er sant. Okay. Det er kanskje viktig å presisere det. Det er ikke det at det er spekulativt, sånn som se og høre spekulativt. Nei, det er riktig å skjønne begrepet rett. Ok, tredje mann og siste mann i panelet her, det er Ingvild Hellstrand. Du er førsteamanuensis ved Nettverk for kjønnsforskning ved Universitetet i Stavanger. Og du har engasjert deg spesielt, for du har forsket på, og nå skal vi ut i verdensrommet, Battlespace Galactica. Hvorfor var det en serie som virkelig fascinerte deg nok til å forske på den? Altså, jeg har skrevet en doktorgrad om det å passere som menneskelig, altså når roboter begynner å se ut som menneskene selv, og hva som står på spill da, for hvordan man forstår både det menneskelige og hvordan man da skal forstå denne teknologiske utviklingen. Jeg har valgt meg science fiction-sjangeren, fordi den er en sjanger som evner, altså det er en spekulativ sjanger, og den evner, synes jeg da, og på en måte forhandle noen av de utfordringene vi står overfor i nåtidssamfunnet. Altså, Tor Åge Bringsværd og Jon Bing, de som på mange måter introduserte science fiction til Norge, de kaller science fiction for en brekkstang mot den konvensjonelle virkeligheten. De tenker på sjangeren som en metode nettopp for å utforske og forhandle og på en måte trykke på litt ømme punkter i nåtiden. Sånn at det finnes mange måter å definere science fiction på, og det er mange måter, altså jeg tenker jo også på at denne her inntoget av dystopier på våre tv-skjermer og våre Chromecaster, som det jo kanskje også er, det er også en mainstreaming av science fiction. Og da får du jo også noen som har lyst til å distansere seg og kalle det spekulativ fiksjon og liksom lage en liksom mer fancy idé av sjangeren. Men det kommer jo litt an på hvordan man velge å tolke det. Sånn at jeg valgte meg Battlestar Galactica, fordi for det første så er det en av de seriene som er sterkt undervurdert med tanke på
Man snakker alltid om hvordan, hvilke tv-serier som har revolusjonert tv-serien. Det snakker man ofte om The Wire og The Sopranos. Battlestar Galactica er helt oppe der med de. Men fordi det science fiction, så blir han litt stemoderlig behandlet. Nå jeg utrolig subjektiv når jeg snakker om Battlestar Galactica. Da har jeg skrevet en helt doktorgrad om den. Men det er nettopp det at den utfordrer oss i måter å tenke samfunn på. Hva samfunn skal man ha? Hvem skal bo i det? Hvem skal bli ekskludert? Hvem skal bli inkludert? Hva slags politiske og etiske problemstillinger står vi overfor når vi har en usikkerhet knyttet til fremtiden? Men da, hvis du er litt subjektiv, da kan vi høre med de andre som liksom kunne være mer objektive om Battlestar Galactica. Janne Stigen Drangsholt, ja, synes du en sånn type science fiction ute i rommet, de fjerne galakser, hva synes du det kan gi oss av innsikter? Jeg synes det er veldig interessant, fordi jeg tenker på, altså, science, sånn, tradisjonelt sett så har jo science fiction blitt stemoderlig behandlet fordi at det ikke har blitt betraktet som litteratur og science fiction filmer. Når jeg vokste opp var jo liksom nerdestoff og sånn, så det og grunnen til det, og ofte så ble det jo avfeit som eskapisme, at det liksom du ser på science fiction for å liksom ha et litt sånn avbrekk i virkelighet av, fra virkeligheten, og så og så går du tilbake igjen til virkelighetens kjas og mas. Så derfor, jeg tenker at det er jo litt noe av grunnen til at Margaret Atwood har lyst til å kalle det for spekulativ fiksjon, fordi at du har lyst til å komme deg unna dette her problematiske begrepet. Men nå vet vi jo at, nå vet vi jo bedre. Altså, nå er jo science fiction inne i varmen, så nå er det jo ikke sånn lenger. Men jeg bare tenker at ja, nå glemte jeg skulle si. Men det er jo ikke, altså, vi er jo ikke der hvor det er virkelighetsflukt. Selv om det er jo ofte sånn at noen av disse fortellingene, altså, problemet med dystopien er jo ofte at fortellingen er så utrolig spennende, sånn at den glemmer på en måte at det er politisk brodd og kritikk av ens eget samfunn, for den blir så dratt med av selve spenningen. Og det tenker jeg er en sånn kritikk som sikkert kan være legitim, men det gjør jo ikke fortellingene mindre gøye da. Jeg tror vi må hjelpe liksom både oss selv som sitter her i salen og P2-lytterne med å være litt mer precis om denne Battlestar Galactica. Og der må selvfølgelig eksperten Ingvild hjelpe oss, men jeg prøver meg på en kort variant. Jeg forstår at det handler om, sånn jeg husker det, så er det liksom mennesker som har befolket menneskeslekten som har befolket 12 planeter ute i verdensrommet, men så er det jo noen roboter som ikke er særlig vennlige, så de blir fort angrepet. Disse, hvordan vil du si det? Sier du The Silence, eller sier du Cylonene? Kan vi fornorske det? Kan si Cylonene. Ja, hvert fall. Dette blir veldig mye krig, og men det blir også borgerkrig i Cylonenes rike. Øyvind Vågenes, hva tenker du at du kan tolke inn eller tolke ut av denne serien? Jeg har jo ikke sett den serien her, men jeg kjenner jo til den. De kan jo ikke ha sett alt. Nei, altså jeg tror det at jeg har ikke noe sånn at jeg diskriminerer populærkulturelle uttrykk. Til det jeg alt for glad i tegneserier og popmusikk og science fiction og alt sammen, men det handler vel nok om preferanser og hva du ender opp med å se når alt kommer til alt. Og jeg tror noe av tiltrekningskraften i den fremtidsfortellingen som ligger litt nærmere oss, eller er litt mer anskuelig eller gjenkjennelig, det er at den er så åpen. Det er alltid, selv om det er tydelig univers som er gjenkjennelig, så er det alltid noe diffust over det. Altså Black Mirror, jeg vet ikke hvor mange som har sett den, eller de som hører på, men det er jo enkeltstående fortellinger for hver episode, sånn. Så hver gang blir det bygget opp et nytt fortellerunivers med karakterer. Og det er på en måte avsluttet i seg selv. Og i det universet så har du visse spilleregler, sånn som du må ha i et fiksjonsunivers. Men det er ofte ganske sånn diffuse. Det er litt vanskelig å vite hva slags samfunnsorden du har, eller hvem som bestemmer over hvem, eller hvem som er makten, og så de tingene her. Så det må vi finne ut av etter hvert som vi ser på. Så det er et eller annet der med at en skal ikke være for tydelig, for en overtydelig fremtidsfiksjon, den mister på en måte appellen. Og det her var noe som jeg stadig diskuterte med min redaktør når jeg skrev den fremtidsfabelen. Da, fordi at du,
du får hele tiden det spørsmålet som, men hvordan fungerer det samfunnet? Hvordan infrastrukturen? Hvordan trafikken? Har de funnet opp det? Har de funnet opp det? Ingenting dreper en fiksjonsfortelling som en lang beskrivelse av hvordan et apparat fungerer. Eller, for på den, den tiden her så er trafikken sånn og sånn, og alle måler. Sånn at du er nødt til å gå ut for at noen ting blir usøkt, og så klarer vi oss uten det, og så forstår vi det viktigste. Som ofte er det menneskelige aspekten. Nå kan du, ja, kan du protestere for det. Så. Ja, men la oss være fortsatt litt i Battlestar Galactica, Ingvild Hellstrand, fordi at den første sesongen kom i 2004, ganske kort etter at ja, både 11. september og USAs invasjon av Irak. Og jeg forstår det sånn at noen kan lese inn at dette er et, rett og slett en science fiction versjon for å diskutere ting som skjedde i den konflikten. Hva sier du? Altså, ja, først Battlestar Galactica, det er en det er både en dystopi og en utopi om det å bygge et samfunn som har blitt knust av da en fiende du ikke visste om. Menneskeheten er spredt, de har kolonisert rommet, og merk dere den, altså den imperialistiske språkbruken, for den går igjen i veldig mange av disse romfartsfortellingene som er en del av science fiction. Det at fienden var roboter som så ut som mennesker, som man ikke kunne kjenne igjen, gjorde at det ble vanskelig å vite hvem som var venn og hvem som var fiende. Så en veldig vanlig lesning av Battlestar Galactica er at det er en kommentar til 11. september. Og det ble jo mange av episodene handler for eksempel om tortur. Skal roboter ha menneskerettigheter? Hvor går grensene mellom liv og ikke-liv? Hvor går grensene mellom kunstig intelligens og biologisk liv? Så det er veldig mange sånne aktuelle etiske problemstillinger inn mot både biologisk krigføring, men også altså menneskehetens mulige trussel om utslettelse. Det er en av sylonene som spør en av disse menneskene, at menneskene aldri spør seg om, de bare tenker på sin egen overlevelse, men de spør seg aldri selv om de fortjener det. Så det er noe veldig sånn, jeg tenker på det som en veldig politisk og veldig etisk viktig serie, fordi den var en av de første som gjorde det så eksplisitt. Og det at det er satt i rommet, altså jeg tenker på spekulativ fiksjon som en samlebetegnelse for både science fiction og fantasy og eventyr og alt det som som handler egentlig om vår tid, bare det lager en slags kritisk avstand som gjør at vi kanskje klarer å, og avstand hjelper alltid litt på perspektivene, så vi klarer på en måte å se vår egen samtid i et nytt lys. Og det er de samme, altså science fiction teoretikerne som jeg da menger meg litt med i mitt arbeid, de er veldig opptatt av at det henger også sammen med at du, Janne, tidligere snakket om at det må være en motstand i fortellingene. Og her er denne her, det radikalt annerledes i samfunnet, det er et slags brudd. Det er et brudd med den tradisjonelle virkelighetsforståelsen, og det lager et point of difference, som en av de kaller det for. Og det er akkurat dette som jeg mener er felles. Jeg tenker det er ikke nødvendigvis produktivt eller hensiktsmessig å skille mellom liksom disse teknobabel, romfartsgreiene, for det er veldig mange likhetstrekk med den tematikken som de seriene tar opp, og med tematikker som man finner igjen i for eksempel The Handmaid's Tale eller i Black Mirror. Så det er jo bare hvor du plasserer annerledesheten. Stigen Drang og Salt, er du helt enig, eller kan du komme? Jeg er helt enig. Ja. Men jeg synes det er veldig interessant, for jeg synes det var interessant det Eivind sa med liksom at det fremtiden virker som den er så nærme nå. At du liksom, for jeg husker når jeg leste Handmaid's Tale første gang på gymnaset, og da synes jeg det virket veldig fjernt. Da synes jeg likte fortellingen, jeg synes den var spennende, men det virker helt usannsynlig at noe sånt skulle skje. Og så nå føles det nesten som har tatt igjen Handmaid's Tale. Og at det virker liksom som det hele tiden er på nippet, det å skje. Og det som jeg synes er interessant, det er sånn, jeg bare leste tidligere i dag et sånn intervju med Margaret Atwood, og så så jeg også noe som han Charlie Brooker hadde sagt, og da snakket begge om dette her med at de, når de altså at begge tok utgangspunkt i liksom den der hvor samfunnet svingte feil, altså tok en feil sving, og det er jo ofte, altså det er jo på en måte, altså det er jo dette der what if-scenarioet som alle dystopier opererer ut fra, og Battlestar Galactica, at den svingen hvor en tok feil retning, og så bare
i stedet for at det ikke er greit. Men jeg har altså overbevist altså totalt sånn science fiction skeptikere. Jeg har klart å få de til å se Battlestar Galactica, og jeg har solgt inn som presidenten, bare in space. For det handler om å bygge et samfunn. Hvilket politisk styre skal du ha? Skal du ha diktatur? Skal du ha militært styre? Skal den eneste gjenlevende i parlamentet, som tilfeldigvis er en kvinne og barne- og likestillingsminister, tør med å gi henne presidentmakten? Altså, det er mange sånne ting. Det handler jo om vår tid. Og da vil jeg si at nå, altså, dere må bære over med oss at vi kaster ut mange serienavn. Nå skal vi prøve å bli litt presise på The Handmaid's Tale. Altså, Margaret Atwood, hun, som jeg sa, i 1985 så diktet hun dette, at det er en dystopisk framtid etter den andre amerikanske borgerkrig. Der skjer noe ganske forferdelig, vil jeg si som kvinne, fordi at kvinnene de fratas plutselig rett til å tjene penger, rett til å jobbe, rett til ditt og rett til datt. Ja, en stor gruppe av dem tvinges til å bli sexslaver og fødende for eliten. Fordi at denne her eliten da, de har litt for mange sånne rett og slett ja, ufruktbare koner da, så da må vi inn med noen rødkledde sexslaver. Janne, du kan si litt mer om de forskjellige klassene av kvinner som kvinnene plasseres i. Hva er det vi får vite? Det er jo sånn at det som er viktigst, tenker jeg, med Handmaid's Tale er at kvinnene fratas identitet som individer, sånn at de blir liksom plassert i forskjellige grupper, enten som lærere, eller altså, som skal lære kvinner hvordan de skal oppføre seg, eller koner, eller tjenerinner, da. Og så blir de også fratatt sitt eget navn, og de blir fratatt ja, en egen identitet. Og det som er så utrolig interessant med særlig, altså det som jeg synes er veldig interessant, det er forskjellen på boka og filmen, jeg mener serien. Fordi at i boka så er det jo veldig sånn starkt fokus på dette her med at altså til vi får tjenerinnens beretning, og så er det en sånn en del på slutten av boka hvor republikken har gått i oppløsning og hvor de lever i et samfunn som tilsynelatende er veldig bra på økologi og liksom er mer nært naturen da, og hvor kvinner og menn er likestilte. Men til og med her så blir denne tjenerinnen da, som forteller sin fortelling, marginalisert. Altså til og med her så er de mer sånn, ja, ok, vi har denne fortellingen hennes, så den er jo grei nok i seg selv, men det hadde vært enda mer interessant hvis vi hadde hatt kommandantens fortelling, for da kunne vi jo skjønt litt mer om hvordan det er samfunnet var bygd opp, og så videre. Så det som Margaret Atwood egentlig sier, det er jo at kvinner står i fare for å bli marginalisert til alle tider, hvis de ikke passer på hele tiden. Og det opplever jeg som veldig annerledes fra serien, hvor Offred fremstår mer og mer som en slags en helt. Da, som altså Offred er? Ja, tjenerinnen. Hvor hun fremstår mer og mer som en, sånn, en helt som kan på en måte, som har, og særlig i andre sesong virker det jo som dette er mye mer tematisert, at hun kan kanskje fremdeles ha muligheten til å ta hånden om sin egen skjebne. Og det er jo en ganske annen fortelling da. For det er jo det er mye mer håp i det enn dette her som er veldig dystert og veldig mørkt. Jeg vet ikke om, ja. Ja, nå spør jeg først deg, Øyvind Vågnes. Er dette en sånn der dameserie? Sånn, som du som... Nei! Å ja, ja, de kvinnene får nå slite med dette her. Men hva synes du? Nei, det er jo ikke noe dameserie. Nei, jeg tror ikke dameserie er et begrep vi bruker lenger. Men hvis vi brukte det. Nei, altså det er jo... Jeg tror det er veldig interessant det Janne sa her om forskjellen på bok og serie. Fordi nå... Altså, vi snakker om tv-serier, eller det er i hvert fall et utgangspunkt for samtalen her. Og stort sett når tv-serier blir forfattet, så har det et annet utgangspunkt. Sant? Her har det et forelegg som var roman. Og serien slutter mer eller mindre sånn som romanen gjorde. Så hva gjør du da når du skal ha en ny sesong? Sant? Og det, du vet jo aldri når du går i gang om det blir noen ny sesong. Om selskapet kommer til å investere i det. Du har alle de kreftene som er inne i spill, som forhandler om hvordan dette universet skal bli. Og nå blir det en ny sesong, og da fortsetter de da der de slapp i boken, og Atwood er med som konsulent, har jeg forstått da. Så da
det er et eller annet med den måten det dystopiske utfolder seg på i tv-serien som kan ha en eller annen grunn til at dystopien blir utviklet i så mange tv-serier. For at du kan ekspandere det universet som er litt diffust, og så kan du utvide det gradvis. Sånn at du har et stoff der som du kan utvikle på en annen måte enn et samtidsdrama eller et historisk drama. Hva skal vi nå gjøre med dette universet her? Hva retning skal vi ta det i? Og det her totalitære samfunnet i Handmaid's Tale, det tar det nå til et sånn ytterpunkt. Det blir da, etter det jeg har lest da, skal det bli fryktelig mørkt og nesten utholdelig å se på. Så det er et eller annet med, der, med den måten du, dette her gradvis blir til på da, som er eget for tv-serien. For Atwood ville tro, visste etter hvert hvor hun ville lande hen i sin bok da. Ingvild Hellstrand, du jobber for Nettverk for kjønnsforskning. Altså, på hvilken måte deg som kjønnsforsker, hvilket perspektiv ser du i The Handmaid's Tale? Altså, jeg synes det er veldig... Det er forskjeller på boken og serien, og det tror jeg faktisk er et sånn fenomen som vi ser også med andre tv-serier, der det har vært en bokserie som blir lagt tv-serier av, og så begynner serien å ta over for boken. Så det er noen flytende linjer som er interessant å tenke på i tid og kontekst, fordi Handmaid's Tale er skrevet midt på 80-tallet, midt i en stor feministisk revolusjon for retten til kontroll over egen reproduksjon, retten til arbeid, sånn at det er jo på mange måter et feministisk manifest i sin tid. Og så treffer serien oss i en tid der kvinners reproduktive rettigheter er trua i verden. I Nord-Amerika, i Sør-Amerika, flere steder i Europa, så bygges tilbudet for kvinnehelse ned, tilgangen til abort skrenkes inn, sånn at den og serien treffer også inn i den politiske konteksten som er nå. Det har vært folk som har kledd seg ut med disse røde kappene som du beskrev tidligere, og gått i Women's March, altså protestmarsjer, for at man ikke skal legge ned tilbudene. Så det er jo noe med konteksten der det er skrevet i som er viktig. Så spekulasjonen til Atwood har fremdeles relevans, fordi det dreier seg om grunnleggende rettigheter. Og Stigen Drangsholt, noen liker også å trekke inn sånne diskusjoner. Ja, kan dette Gilead-regime, som det heter i The Handmaid's Tale, kan det sammenlignes med ting som har vokst fram i USA etter at Trump ble valgt? Eller skal vi heller se til Midtøsten, der IS går og har sexslaver? Hva tenker du? Det er jo kjempeinteressant, fordi det er jo litt sånn som Eivind snakket om, med at det er viktig at samfunnet er såpass diffust at du ikke liksom kan si nøyaktig hva det peker på. Og det er jo også noe av dystopiens styrke. Og det er jo sånn, hvis en skal se på for eksempel Samuel Beckett sitt stykke Endgame, som ble skrevet rett etter krigen. Der har det jo skjedd en sånn katastrofe, ingen vet helt hva som har skjedd. Og det virker jo, det kan jo være 11. september, det kan være hva som helst. Det føles jo nesten relevant når som helst. Og det samme er jo med Cormac McCarthy sin The Road. Altså, du vet ikke helt hva som har skjedd, men noen mener jo at det er en 11. september-roman for de. Der må du minne oss på. The Road, det er en film. Ja, det er en bok. Som er skrevet av Cormac McCarthy, men det er jo også en film. Litt filmatisert, ja. Og den handler jo om en verden som har blitt fortært av flammer, og hvor en far og en sønn skal gå sørover i det som tidligere var USA, da, fordi de vet at de ikke vil overleve en ny vinter i nord. Og det er ganske dårlig stemning langs den veien. Møye skumle ting. Forfengelig grått, husker jeg. Og det er jo diffust, og det er vagt, fordi at du skal kunne lese enhver politisk situasjon inni. Altså, det er jo liksom litt sånn, det er jo en monsterfortelling, altså i en monsterfortelling så viser du aldri monsteret i detalj, fordi at det ødelegger fortellingen, og det er det samme med dystopiske fortellinger. Hellstrøm. Ja, det synes jeg er veldig viktig, litt fordi at det handler jo alltid om nå glemte jeg litt hva jeg skulle si her. Men det var dette du forteller om monsteret, at man aldri viser, det fram. Og det diffuse samfunnet. For det er jo
at spekulativ fiksjon har fått så stor gjennomslagskraft akkurat nå, jo det spesifikt og i sin diffushet. Vi har veldig mange, vi har destabilisering av tradisjonelle politiske regimer. Kriger foregår ikke lenger mellom land og etablerte stater. Det utbrytergrupper her og der, og vi mister liksom oversikten både over politiske landskap, geografiske landskap, sosiale landskap også. Altså, de tradisjonelle kategoriene bryter litt sammen. Sånn at det var egentlig en kommentar innom at det diffuse er ikke bare så diffust heller. Jeg tenker det en grunn til at akkurat den spekulative fiksjonen, og for min del da akkurat science fiction sitt potensial for å forhandle det som står på spill i et samfunn, får så stor oppmerksomhet og popularitet akkurat nå. Og da skal jeg for våre nye P2-lyttere forklare at det dere nå hører, det en debatt om dommedag, dystopien i moderne tv-serier. Vi sitter på KK Kverulandkatedralen i Stavanger. Og Øyvind Vågenes, hva vil du si til... Jeg tror det veldig viktig det som ble sagt her om å knytte de fortellingene til en konkret kontekst, politisk kontekst der vi vokser fram i. Så hvis vi snakker om at de er diffuse, så er det ikke at de ikke er tydelige. Så er det også sånn at nå ser vi noen av de... Altså, sånn jeg opplever min egen samtid når jeg er barn som vokser opp, så er den veldig annerledes enn det jeg selv var i 20-årene på 1990-tallet, der du hadde en sånn naiv, optimistisk samfunns en framtidstro. Nå er det mer enn for eksempel mine barn veldig urolige for det de hører om miljøødeleggelse eller prognoser for miljø i framtiden. Og der blir også i møte kommer den der kollektive uroen i kulturen på ulike måter i de seriene. Nå hørte jeg nylig at den første dansk produserte serien for Netflix kommer om en måned, om noen dager er det faktisk, som heter The Rain. Spilt inn i Danmark, en av de som står bak det, han som var med på å lage Borgen. Alt er på dansk. Historien tar utgangspunkt i at regnet har blitt giftig, og store deler av Københavns befolkning er død. Og noen ungdommer legger ut på flukt langs landeveien. Det er noen sånne nesten arketyper som går igjen i de fortellingene her, som er uttrykk for en eller annen uro i vår egen tid. Da. Og her, når jeg leste om den, så tenkte jeg at det er nesten sånn at vi står i far for at jeg tenker, dette her virker jo kanskje i overkant kjent. Ja, jeg har sett noe og hørt noe av dette, ja. Men nå synes jeg at vi skal prøve å vri samtalen litt til den serien som har vært nevnt her i debatten allerede, The Black Mirror. Du, Vågnes, sa, og det var den du faktisk skal i gang og forske på, at der er det ikke de samme figurene hele veien, det en ny episode hver eneste gang. Det i en vag framtid, og det har veldig mye å gjøre med hva teknologi, moderne teknologi, gjør med oss mennesker. Stigen Drangsholt, hvilket eksempel vil du trekke fram som et sånn knallgodt eksempel på hva denne serien prøver å gjøre? Klarer du å ta den? Et knallgodt eksempel? Ja, eller typisk? Nei, altså, det jo sånn så... Jeg kan komme forslag hvis du sitter fast. Nei, jeg bare tenkte på at... Ja. Jeg synes det veldig viktig det Eivind sier med at altså, selv om disse fortellingene er diffuse, eller at de kan fungere som til å si noe om forskjellige tider, så er det jo sånn at de vokser jo ut av en sånn politisk og sosial og kulturell kontekst. Og det gjelder jo spesielt kanskje The Black Mirror, hvor liksom, altså, jeg leste nettopp en sånn artikkel om hvordan håndover blir liksom endret av at altså, hendene våre har jo blitt endret opp igjennom utifra hva vi har brukt de til. Og nå som vi taster. Nå blir det sånn tastehånd, som er liksom konstant i en sånn posisjon. Da. Nei, så det er jo altså, det, og hvordan endrer teknologien, måten hjernene våre fungerer på, og så videre. Så det er jo på en måte det den serien tar utgangspunkt i litt. Vågnes, hvilket eksempel vil du gi oss som kan illustrere godt hva denne serien gjør? Ja, det er jo det som kanskje styrken i det antologiske formatet der, at du har alle de enkelstående fortellingene, så det er som at hvis du lager en sånn oversikt over det, så er det innom sånn
nästan allt egentlig, altså fra spredning av bilder, sosiale medier, hierarkisk samfunn basert på de tingene her, men også sånn type implantater eller menneskeorganisme og teknologi, interaktion, overvåking er det veldig mye om. Så det er veldig vanskelig å trekke fram et. Ja, er det noe som skremmer deg? Ja, alt sammen skremmer meg. Hele serien, hver eneste episode skremmer meg. Jeg tror det at det er jo kanskje noe av det som noen har kritisert Brooker for. Det er det at serien presenterer på en måte ikke noen løsning eller veier ut da. Den er veldig sånn diagnostisk kanskje, og alle tenker sånn, ja, sånn er det, og så er det slutt og så. Men hva skal vi ha med det? Og så er det neste episode. Så. Ja, så du blir i det rommet. Men det tror jeg er ganske bestemte grunner til. Jeg tror det at, og det har jo jeg med det som er blitt sagt før her om utopien og kanskje det sentimentale også. Og denne, at vi kan ikke la disse fortellingene munne ut i et eller annet veldig positivt heller. For det at det, da vil det fort bli en form for moralisme, tror jeg. Det sånn, for eksempel en sånn teknologimoralisme. At det, la oss heller alle sammen være snill, eller la oss regulere teknologien. Eller sånt. Det blir, da ødelegger du fortellingene. Du er nødt til å måtte gå til kjerne av det som er smerten. Og det, sånn, det er jo det som er i kunsten, egentlig. Da. Det er det som er kjerne i kunsten, før og nå. Hellstrand, hva vil du si om Black Mirror? Eller har du ikke sett noe særlig av den? Hvordan har du det med den? Jeg har sett litt Black Mirror, men jeg orker ikke se på Black Mirror, faktisk. Hvorfor det? Hvorfor jeg det? Synes den er så dyster. Og det er det, som, akkurat som du sier nå, Øyvind, at den gir ingen løsninger. Den bare holder frem et sånt speil. Altså, hvis ordet spekulasjon betyr å speile eller reflektere, så er det et sånt veldig dystert speil. Men det er en interessant serie, fordi den gjør, altså, det er ikke en tv-serie i. Den forandrer også litt på formatet, for det er på en måte noveller i TV-form. Men vi ser det jo sammenhengende. Så mitt prosjekt er å se liksom Black Mirror litt sånn av og til. Ok. For det som gjort, det som jeg synes er veldig, den trykker rett på noen av de vanskelige problemstillingene. For eksempel, hva kan dette med virtual reality gjør for eksempel for straffedømte? Kan du sona straffen din inn i et sånt virtual helvete på en måte? Og det er jo sånn som science fiction har spekulert med i lenge, men her setter de det inn i en veldig sånn hverdagslig juridisk kontekst, og det er veldig skremmende, for det tar jo det, som du sa, når fremtiden er nært, så viser den på en måte hvor nær den faktisk er. Men dette passer veldig bra at dere nå har introdusert dette med håpløshet, fordi, Stigen Drangsholt, du har lest Sigmund Bauman, og han ga ut en bok som het, og nå er vi inne på nok et utopia-ord, retrotopia. Hva er dette for noe? Sigmund Bauman mener at vi er på ville veier, fordi at vi egentlig har mistet alt håp, og tenker, altså det er en sånn nostalgi da, som preger vår tidsånd. Sånn at en sier jo gjerne at tiden etter 2. verdenskrig var en sånn age of anxiety, hvor en liksom fremdeles gikk og var redd for bombeangrep uten at det var noen bomber, så det skapte en sånn en angst, navnløs angst da. Men Sigmund Bauman mener at vår tid er preget av en sånn en nostalgi mot en sånn en fortid som aldri kan komme tilbake, som er preget av store eiketrær og lave steingarer som du kan hoppe over. Og en sånn en håpløshet i forhold til fremtiden, som jo kommer av miljøkrise og at vi alle blir, at hjernen blir spist opp av mobiltelefonene og alle de kjipe tingene. Så han, men Sigmund Bauman har jo heller ikke, for jeg bare tenker på det som dere nevnte også, for det, Sigmund Bauman har jo heller ikke noen sånn god løsning for det. Han også er jo mer sånn, ja, ok, mitt forslag, lage en blomsterring, er snille med hverandre, og så vil det sikkert gå bra. Så det er liksom, det er jo ikke noe sånn, det er jo ingen som har en sånn en god løsning på hva vi kan gjøre. Altså, men det som, for det, og det som jeg også synes er veldig interessant, det er så, for Marina Warner har jo et sånn et veldig interessant essay om litteratur, hvor hun sier sånn, kan litteratur hjelpe? Og det som hun sier da, det er at
hvis jeg er litteratur, kan ikke hjelpe nå. Men det kan hjelpe fordi at det endrer fantasien vår. Altså, og det tror jeg er veldig viktig med dystopien da. Fordi at selv om man ikke kan liksom, komme med noen sånn konkrete gode løsninger, så kan man endre på måten vi tenker, på måten vi liksom forstår verden på, og måten fantasien vår. Altså, Ted Hughes sier imagination alters everything. Og det er liksom, det er noe med det som, tenker jeg, som jeg tenker kan være dystopiens styrke da. Men da hører jeg at vi har to posisjoner. Den ene er, la meg få bruke deg nå helt siden du sa, nei, jeg orker ikke se Black Mirror, for det er så fælt. Altså, det ene er at reaksjonen vår blir håpløshet. Og det andre er det som du er inne på, Stigen Drangsholt, at vi kan bruke det som advarsel til vi vil ikke gå så langt som denne episoden, denne serien viser oss. Hva synes du, Vågnes? Hva er det mulig å bruke dette til? Jeg tror det er veldig mye i det at disse fortellingene her, de egentlig utruster oss til å tenke kritisk på vår egen samtid. Og etisk. Tenke på å forholde oss til et etisk dilemma. Sånt. Og det, sånn er det alltid vært i den store dramakunsten, for eksempel. Så er ikke det beste, det som står seg, det er ikke det som på en måte forteller oss, som er det didaktiske litteraturtradisjonen, det som står seg, det er den som får oss til å tenke gjennom noe, og ta et valg, eller innta en posisjon til problemstilling. Sånt? Og det er det som kanskje er med Black Mirror på sitt beste, at vi blir fylt av en form for dyp frykt over det vi ser, og kanskje inntar et kritisk standpunkt i forhold til vår egen væremåte. Da. Så det kan jo være en form for sånn etisk, altså noe som vokser frem som er en skjerpe etikk av disse fiksjonsfortellingene, tror jeg. Men det er jo helt legitimt altså hvis du ser 40 episoder av denne serien her, så vil jeg anbefale alle å se litt andre ting innimellom. Nå snakker du om Black Mirror. Ja. For det er sånn, det er snakk om binge-watching her, og tar du 10 episoder på rappen og det der, da får du sove etterpå det. Nei, Hellstrøm, hva tenker du? Først av alt så vil jeg på en måte si at jeg er en ganske hardbarket science fiction-seer. Sånn at den hysteriske stemmen du la på meg når jeg sa at jeg ikke orker å se... Nei, men det er viktig. Fordi at det handler om at det er veldig håpløst. Og at det er vondt å se at det er så håpløst. For jeg har hele veien, gjennom hele debatten, synes jeg snakket om det potensialet til å fortelle verden annerledes, og holde på en måte perspektivene åpne. Så jeg tror egentlig ikke det er to sånne posisjoner om å la være og se og undre seg det. Jeg tror det handler om å faktisk konfrontere hvor dystert det kan være, for det at verden er ikke et trivelig sted for veldig mange. Det er mye sult, det er mye vold, det er mye krig, og veldig mye nød. Og her sitter vi i våre trygge sofaer og ser på en måte på fortellinger som handler om at det kan gå galt når det faktisk går veldig galt. Sånn at det er ikke sånn at det bare er virkelighetsflukt heller. Det minner oss jo på at det er utfordringer i verden. Politiske, etiske, økologiske. Vi har faktisk ganske mange ting som vi må ta inn over oss. Black Mirror er en sånn ubehagelig serie, fordi den gjør det veldig effektfullt. Så jeg vil bare si det med litt sånn kraft. Fordi, flott! Jeg prøver å skape litt motsetning og Stigen Drangsholt. Nå ga Ingvild oss et stikkord, nemlig vold. Fordi det, og du har tidligere sagt, Janne, at nei, utopi, da blir alt så snilt og perfekt og kjedelig. Men vold, alles kamp mot alle, kampen for å overleve. Game of Thrones er jo en serie som noen synes er, nei, der er det så mye forferdelig vold. Tortur er nevnt her. Hva tenker du? Blir det for mye av det? Det gjør jo det. Og det er jo... jeg liker veldig godt å se på sånn Masterchef Australia og sånn. Det synes jeg er fint. Du må jo liksom beskytte deg selv i dag. Men det er jo, altså nå snakker vi om en sjanger som er, det er jo dystopien vi snakker om nå.
Og der, der er det, det er det verste sted. Det er liksom ikke noe å diskutere. Altså, det er som det er. Det er jo det som er dystopiens grunnlag, da. Så, men jeg synes også at det, altså, jeg bare tenkte på det som du sa, Emil, med liksom at det, at science fiction er tradisjonelt sett har blitt beskyldt for å være eskapisme, og det er jeg ikke enig i. Altså, det synes jeg aldri science fiction er, og det er jo mange som sier nå at liksom, science fiction har liksom vært med å forme på en måte den teknologien, for eksempel, som har blitt funnet opp, da. At det, liksom, den teknologien som ble beskrevet i science fiction på 40- og 50-tallet, den finnes i dag, liksom. Og Neil Gaiman har jo et veldig sånn, han er jo fantasyforfatter, han har et veldig sånn fint en fin tekst hvor han snakker om science fiction, og han sier liksom at ok, hva om det er eskapisme, hva om det er liksom, la deg få slippe unna virkeligheten en liten stund, det, samtidig så gjør han deg også våpner til å komme tilbake. Så at jeg vil si at fortellingen er jo aldri eskapisme, fortellingen gir deg alltid verktøy som du kan bruke til et eller annet. Helst, ja. Ja, altså, det er jeg veldig enig i, og jeg sitter nå og tenker på, for det nå, i år er det 200 år siden Mary Shelley skrev Frankenstein, den moderne Prometheus, og det blir jo en sånn dystopi om teknologi som går galt, og den industrielle revolusjonen. Og, men det som er interessant med Frankenstein, og det som også er interessant i de fortellingene vi har snakket om i dag, det er jo at det er en fortelling fra mange perspektiv. Det er ikke bare én fortelling. Her i Frankenstein får du perspektivet til den gale vitenskapsmannen. Han synes ikke selv han er gal, Victor Frankenstein. Og monsteret. Sånn at det som det gjør er jo å vise frem at det finnes mange fortellinger om fremtiden, og det finnes mange forskjellige mulighetsbetingelser og vilkår for eksistens. Og det er jo det jeg synes er viktig å ta med i den, det etiske potensialet og det politiske potensialet som spekulativ fiksjon gir, da. Da har jeg lyst til å vride litt og introdusere faktisk noen eksempler på norske serier som har gått på NRK eller går på NRK. Og så lurer jeg på liksom, hvor står de i forhold til dette dystopiske vi nå har snakket om? Altså, nå sitter jo alle og venter på da, siste episode av første sesong på Heimebane. Det er ingen dystopi. Ja, det er jo, går jo ganske, det er jo ganske vanskelig å være kvinnelig fotballtrener i Eliteserien. Så har vi hatt gående mange sesonger med unge lovende om unge mennesker som forsøker og få til den fremtiden de drømmer om, den karrieren de drømmer om. Så har vi i vinter hatt En natt, som er en miniserie om to, ja, sånn i slutten av 30-årene, begynnelsen av 40-årene, en mann og en kvinne som møtes på en date. De har hatt mange, fått mange sår i løpet av livet sitt, men den ender jo positivt. Ja, Stigen Drangsholt er vi mer positive og optimistiske i Norge, men så kommer disse her amerikanerne og britene og lager dette, trykker oss ned. Nei, det er vel mer at vi har mindre budsjett. Det kan hende. Ja. Det kan hende. Ja. Så det vil jeg tro. Det er jo dyrt. Det er veldig dyrt å lage dystopier. Jeg så, for Øyvind sendte meg lenken til den The Rain. Da var jeg litt sånn imponert den danske, den danske serien, og da var jeg litt sånn imponert at de hadde klart å rydde i sånne gater og legge inn en sånn buss som hadde veltet, så han tenkte sånn, ja, her hadde det vært litt penger, så, men det ser jo ikke like bra ut. Du ser jo liksom, i hvert fall i klippet, at det, altså det, de har filmet en del i naturen, for å si det sånn. Mm. Vågnes? Jo, nei, altså jeg tror det med budsjettet er veldig sant, og så er det jo også sånn at i norsk sammenheng så står det realistiske dramaet veldig sterkt. Det står veldig sterkt i litteraturen og i filmen, og nordmenn liker realisme. Så det er et eller annet der, at det er, den blir oppfattet som noe virkelighetsnært. Men det var jo en klassisk dystopisk fremtidsvisjon som var en tv-serie som jeg satt og prøvde å komme på, hva heter hele veien hit ned til Stavanger på fly i dag, som handler om androider som gikk på TV da jeg var barn. Den gikk på 1980-tallet. Ja, jeg har gått på 80-tallet. Hva var den heite? Blindpassasjer. Blindpassasjer. Det er Thor Åge Bringsværd. Det er Bringsværd. Og den var jo fantastisk. Sånn jeg husker den som 8 år gammel barn. Den er helst, ja.
den är ganska fantastisk. Ja, varför är den det? Nej, alltså för det första så är det ju en av väldigt få film, alltså TV, den TV-serien, en miniserie, tre delar. Att de inte vet vem som är androiden och vem som är de äkta människorna. Så detta är och den är ju från 80-talet. Och den är fantastisk både för det och för det plottet är så klassisk och de gör det väldigt bra. Så jag syns framdeles den serien har merit. Men jag tror inte nödvändigtvis att den är mer realistisk i Norge. Alltså när dere snackar om The Rain så tänker jag på den svenska science fiction serien som heter Äkta människor som handlar om robotar som tar över arbetslivet, de tar över äldreomsorgen och de ser ut som människor. Så det tar någon helt sån välfärdsstats problematiker helt upp i dagen. Men om vi ser på litteraturen i Norge så kommer det mer och mer science fiction som då marknadsförs som spekulativ fiktion. Och ser man på för att det ska liksom gå in i sån ett möblerat hem. Men vi ser också på ungdomslitteraturen så det är väldigt mycket science fiction. Du har själv skrivit en bok i den genren så att jag tror att man det har tagit längre tid kanske men vi ser att det kommer i alla de skandinaviska länderna men att i Norge det kanske på grund av budget kanske också för att litteraturen har mer men en författare som Katrine Knutsen för exempel skriver helt fantastiska dystopier om äldreomsorg och om bompengar för exempel bomstationer och övervakning anbefalas. Men detta är ju helt supert. Det hjälper ju oss så gott till med att driva samtalen vidare och nå robotar. Vi har ju varit inne på det, men Stig Drangsholt, vad är det med alla dessa robotarna som vi inte förstår är robotar som kommer igen i serie efter serie och också kinofilmer? Vad syns du det ger oss av insikt? Det är ju Ingvild som detta har ju skrivit doktor. Jo, så men detta är det Ingvild som har svarat på tror jag. Okej, Ingvild. Alltså jag är väldigt glad i robotar för att de är ju för att löpa tillbaka till det med starta om Battlestar Galactica så klarar den serien väldigt effektivt på de första 30 sekunderna och säga att människorna lagde robotarna i sitt eget bilde och de gjorde det till slavar. Slavarna gjorde uppror. Så det är också något med det är en kolonial berättelse i robotarna och det är en själva ordet robot är det faktiskt en tjeckisk science fiction författare som har alltså det betyder arbetare på tjeckisk men det blev brukt om då maskiner i ROR ett teaterstycke som är från 50-talet. Så att robotarna är på något sätt personliggjort eller kroppsliggjort teknologi. Så akkurat i vår tid när man har så många teknologiska möjligheter så är robotarna käcka att tänka med. De är tänkeverktyg och de blir kroppsliggjort på väldigt specifika måter. Vad kön tror du att äldre omsorgsroboten har? Och ålder för exempel. Så där är väldigt mycket att tänka med hur robotarna både blir framställda på film och i litteratur och hur robotarna också alltså nu har ju Saudiarabien gett statsborgarskap till en robot, en androide. Hon är också kroppsliggjort som kvinna, de är väldigt ofta det. Men hon har hjärnan öppen så att man ska se skillnad på hon och en annan. Så det är någon väldigt viktiga ting om skillnadsstrukturer, om makt och borgarskap, alltså citizenship som robotarna på något sätt de sätter fingret alltså det är rätt på alla de diskussioner som går om både alltså vem ska vara inne och vem ska vara ute och vem ska ha rätt att vara människa och vem ska inte vara. Men det sista året så har du exploderat med artiklar och kommentarer som handlar om konstig intelligens, slik att och alla dessa olika nya typer av robotar som vill dyka upp i samhället vårt så jag har en sån känsla av att angsten för att robotarna tar över ökar. Är detta något Vågnes du känner igen? Ja, så det här är ju sånt som min 9 år gamla son frågar mig om med frukostbordet. Kommer det till att ta över? Alltså jag tror det. Han ska göra det. Ja, på lite sikt. Ja, för vad svarar du då? Nej, då har vi en samtal om det egentligen då, men jag tror den fantasin är väldigt sån uppe i alltså men du ser ju det i barnprogram och i typ sån Dagsrevyen och sånt att du ser en ny robot där från Japan eller liknande sånt från Tokyo som så tror det är väldigt viktigt det alltså
de uppfyller någon fantasia och de fyller någon krav eller behov som vi är som. Det fortæller egentligen väldigt mycket om mänskligheten och sånt, om vad vi önskar att det ska bli och hur det ska hjälpa oss eller så att lyfta oss upp eller ge oss mat eller göra oss mindre ensamma. Det sista är kanske det där där inte får till då när allt kommer till allt. Sånt. Vi börjar närma oss slutet på denna diskussionen, så nu måste jag hjälpa mig att summera upp Stigen Drangsholt. Vad är det vi har klart att få sagt nu om dystopien och domedag i moderna TV-serier? Vi har klart att bekräfta att berättelsen är viktigare än någon gång. Enten ser den på TV eller läser det i en bok. För det är det viktigt att slå ett slag för litteraturen uansett vilken kontext det är. Ja. Ja, den kom först. Nu vifter ja, den kom med sin egen bok här. Nej, med The Handmaid's Tale var det. Ja. Och det har man fått bekräftat och så har man fått bekräftat och grunden till att det är viktigt är att det kan ändra fantasin vår att liksom berättelsen den ger oss hopp oavsett hur hopplös den kan virka på ett sånt plott nivå då. Ja, Hellstrand, hur vill du summera upp Ja, alltså jag tror det jag är helt enig i det. Jag tror fantasi, jag ville sagt föreställningsevne för det är ju också evnen till att föreställa sig världen annorledes och vad som sker då, det är ju både att man ser sin egen värld i ett annat ljus och att man tänker att ja okej, okay, man kan kanske göra det på andra måter för det är ju inte alla strukturer, maktstrukturer och hierarkier men nödvändigtvis måste behålla heller i den världen vi har. Men jag tror också man har snackat om fortellingen är viktig, men också det på en måte politiska och etiska potentialet i nettopp spekulativ fiktion. Och nettopp för att de lager den kritiska avstånden till vår egen tid. Ja, Vågnes, det är du som får sista ordet här. Nu kan du liksom på 30 sekunder si lösningen. Ja, något som alltid kloka blev sagt rätt för så väl någon skulle tillföra något, men det är också sånt att den samtalen vi har den visar det att samtaler, alltså där fortellingarna här genererar samtaler på tvärs av både generationer och kulturer egentligen. Då. Så det är egentligen ett gott startpunkt för att ha en samtal om vår egen tid egentligen. Mm. Ja, och med det så vill jag säga hjärtligt tack till Ingvild Hellstrand, Øyvind Vågnes och Janne Stigen Drangsholt för det bidrag dere gav oss här ikväll. Det är väldigt lydigt idag. Ja, det är otroligt. Tusen tack för många robotar. Ja, nu vet jag vad det var jag aldrig rakt att säga till dig att nu ska dere få chansen till att ställa frågor eller komma med motfrågeställningar eller vad dere nu vill si. Bak där är en mikrofon. Det är väldigt flott om någon slipper sig lös och gärna si vem det är. Okej? Okay? Hallå. Tack för en jättespännande och intressant debatt. Ett nyckelord som jag syns kanske manglar bitte lite grann, det är ordet sex. Och robotar för exempel i förhåll till sex och dessa här tjänarinnorna som sexslavar och så vidare. Den datt ut. Kom igen, få det sex. Vem tar den utfordringen? Åh, det var synd vi ikke hadde dette på P2. Ja, ja, vi tar det her. Ja, nei, men jeg synes det er et veldig viktig spørsmål, fordi det er klart det er paralleller mellom altså dehumaniseringen av disse kvinnene i The Handmaid's Tale og linjer til teknologier for reproduktion og befolkning, samtidig som man har et nytt marked for sexroboter. Og så for eksempel i den tv-serien Ekta Meningsfull så er det et svartebørsmarked der roboter kan selges og omprogrammeres ut av standardinnstillingene. Og det er jo altså, mange kvinner som er sårbare, eller også roboter som er kroppsliggjort som kvinner. Sånn at teknologien muliggjør da en slags ikke-menneskelig sex på en måte, der du kan ta vekk samtykke, du kan ta vekk
medmenneskelighet, alt blir forbruksvare. Så den diskusjonen der tror jeg er veldig viktig. Den kunne vi selvfølgelig snakket veldig mye mer om. Jeg så den nyeste episoden av Silicon Valley i går, som jeg liker veldig godt, som jo ikke en dystopi, det jo en komiserie, som jeg liker å si i tillegg til Masterchef Australia. Og der hadde de om en sånn en robot som hadde blitt bygd som ikke, hun ble ikke utnyttet for sex, men hun ble utnyttet for klåing av en sånn en nerd som ikke hadde hatt så mye kontakt med kvinner i livet. Too. Så han var veldig sånn, hei, hvordan går det med deg i dag, Fiona? Og, men så var det noen andre som koblet hun til internettet, og da skjønte jo hun plutselig at det, ja, det er klåing jeg ble utsatt for, og da var det slutt på det. Så det er jo liksom det der med, altså det er jo ofte, dystopier tar jo ofte for seg dette med sex som liksom noe som blir brukt som et sånn, ja, på grunn av at en viss gruppe har makten i samfunnet. Og det synes jeg også Naomi Aldermans bok The Power, som jo også skal bli tv-serien nå, er veldig interessant, for den handler jo om hva som skjer når kvinner får makten i samfunnet. Og da viser det seg at de utnytter jo den makten lika mye som menn gjør, så at det er jo liksom det der med, altså det er jo ofte det det handler om, maktstrukturer, altså hvem har makten i et samfunn, det er jo det som blir problematisert da. Nei, jeg er helt enig i det som ble sagt der, og det er et veldig godt innspill. Det, hvis man ser for eksempel Black Mirror, så ser man at det er jo en episode der en kvinne mister kjæresten sin i en bilulykke og erstatter han med en sånn syntetisk kopi av kjæresten som er en voldsom stamina, så de har en sånn utrolig sexsekvens med den her der hun sammen med den roboten, og så er det ganske bra, men så blir det litt andre problemer som oppstår i det forholdet etterpå. Altså, egentlig så er det som med de andre intense samværsformene mellom menneskene, at det reflekterer liksom fantasier eller menneskelige behov da, som blir prosessert over i teknologi som skal på en eller annen måte erstatte de tilkortkommenhetene vi også har som mennesker, eller de lengslene som er umulig å oppfylle, eller som er tabu, eller ja. Veldig bra spørsmål. Flere innspill. Der er det... Dette var skummelt. ja, veldig kjekt å høre dere. Dere er to tekster, hvis tekster kan forstås i forstand, som jeg tenker på når dere snakker. Det ene det er jo Westworld, og det andre er litteraturhistorie, sant? Nils Klims underjordiske reise, Star Trek. Har dere noen tanker rundt de tekstene? Hvem vil ta den? Altså, jeg tror du, Ingvild, er ganske engasjert i Westworld. Altså en science fiction western-serie. Ja. Med samme type problemstilling som i Battlestar Galactica, kan man si. Det er jo et samfunn av roboter som på en måte er, de er, menneskene er kunder og kommer til denne fornøyelsesparken der de er verter. Og der er jo også sex veldig viktig, for det at veldig mange av de som er kroppsløse som kvinner, de bor da på et bordell. Og de som er kroppsløse som menn er stort sett sånn forbruksvare for menneskets ønsker og lyster. Og de er veldig voldelige og veldig sånn, erotiske egentlig, på det jevne i Westworld. Men det er jo en fortelling om motstand og opprør, men da fra de ikke-menneskelige, altså fra robotene sin side. Det er jo de fortellingene jeg synes er spennende, så, for det de fleste sånne fortellinger i spekulativ fiksjon handler om at menneskene kanskje har spilt seg selv ut litt. Og det er derfor jeg synes det er interessant å lese det i forbindelse for eksempel med historier om imperialisme og kolonialisme, og hvordan man behandler den ikke-menneskelige, den andre. Og det å gjøre de på en måte menneskelige til en viss grad, men ikke helt. Den der ikke helt blir på en måte veldig sånn, viktig å tenke med. At det er et sånn gjennomgangstema egentlig. I hvert fall i Westworld og i de fleste ekte meningsfull battlestar galactica. Alle som har sånne roboter som ser ut som folk. Men Nils Klims underjordiske reise er jo også, vil jeg si, spekulativ fiksjon. En av de tidlige.
og samme som en verden som seiling under havet og jorden på 80 dager. Det jo også disse eventyrene som spekulerer i, altså å se verden fra et annet perspektiv og fortelle verden på en annen måte. Og det disse fortellingene har felles, tenker jeg. Og Star Trek jo, ja. Ja, for du hadde en del to av spørsmål. Kom igjen, bare kommenter det. Ja, altså Star Trek, for de som ikke vet det, det jo en et seriekompleks. Det veldig mange forskjellige serier som handler om forskjellige romskip som alle drar ut i verdensrommet. De er veldig... Menneskeheten er veldig bra i Star Trek. De er veldig hyggelige og respektfulle for andre individer. Og har jo da blitt anklaget for å være litt sånn at de er litt tannløse, for de tar ikke den på en måte... De tar ikke den diskusjonen om den slags imperialisme som det er å reise ut og fortelle andre sivilisasjoner hvordan de skal gjøre det. Samtidig som det er jo... Det er litt sånn FN in space. Ja. Jeg elsker Star Trek. Så, og det er veldig, de tar opp veldig mange viktige problemstillinger, men det skiller seg litt, for den er mer, det er en litt mer koselig serie. Til og med den siste er koseligere enn de dystopiene vi har snakket om her. Vil dere kommentere dette, eller skal vi... Det var noe jeg tenkte, men nå glemte jeg det. Så jeg tror tenkte jeg må tenke over som vi kom på. Her har vi et spørsmål ved bordet her borte. Hallo. Hei. Jeg har et spørsmål. Jeg tenkte litt på dette TV-seriens betydning. At den kanskje har økt, at den har fått mer betydning enn det den var før, ikke sant? Ikke bare at den har blitt flere av den, men kanskje også at den betyr mer å se på den, så dere sier at det ikke bare er eskapisme eller holdning, men det får fram følelser igjen, altså skrekk eller håpløshet, eller følelser man kanskje ikke visste man hadde. Og få en til, som du sa, til å tenke på det som skjer der ute i verden, ikke sant? Betyr det også at den kanskje presse et litt større ansvar på seerne? At det ikke bare er underholdning lenger, men blir presset til å ta et valg, til å ta en stilling, til å forstå ting. Og da er det neste spørsmålet, er TV-seerne rette medier til det? Eller er det en bok bedre, eller andre medier? Ja, det skal vi jo snakke om etter hvert, men kom igjen, hvem av dere vil... En bok er jo alltid bedre. Det er jo punkt 1. Ja, da må jeg si hvorfor sier du det. Nei, men det er jo et veldig interessant spørsmål, for det, jeg leste en artikkel for en stund siden om liksom, det der forskjellen mellom å lese en bok og se på noe på TV, at empatien er mye større når du leser en bok, fordi at da må du leve deg mye mer inn i karakterene, altså... Det har noe med hjernen å gjøre. Nei, men det er liksom sånn at da må du... der er liksom andre... Du bruker andre deler av hjernen når du ser, leser i boken, når du ser på TV. Men jeg er helt... Altså, det er jo veldig interessant det der med at du... For jeg har jo veldig sterke følelser ofte når jeg ser på TV. Og det er jo problematisk at en del av de, sånn som du sier, at en del av de spørsmålene ble tatt opp, sånn som Øyvind snakket om tidligere, med at liksom nå, i sesong 1 av Handmaid's Tale, så har du liksom brukt opp boka, og da går du videre, og så endrer ting seg underveis, fordi at det, gjerne TV-seriene ikke liker, kanskje det ikke er så mange som ser på et serie når de har nådd sesong 4, nei, episode 4, og da må de jo kanskje endre på det. Også, sant? Så dette, det er jo mye mer sånn å skrive i bok og liksom vite hvor du skal og ha en plan. Da. Og så gi den ut i verden er jo helt annerledes enn å lage en TV-serie. Så jeg er helt enig i at det kan være altså, det store problemer som er knyttet til det når de tar opp såpass alvorlige emner. Da. Vognes? Altså, jeg er jo egentlig tilbøyelig til å alltid tenker at litteraturen har en større kompleksitet i seg enn audiovisuelle fortellingen, men jeg er samtidig veldig sånn mistenkelig til den holdningen. Det er et eller annet umiddelbart med filmmedia som er utrolig sånn sterkt, sånn, bare sånn bang, suggestivt, et eller annet i magen, et eller annet der som virker veldig fort da. Så kanskje det er et eller annet som er intellektuelt rikere i litteraturen, i hvert fall som er veldig vanskelig å... Det er veldig vanskelig å tegne opp noe som er så nyansert da, som i litteraturen. Det er jo kanskje derfor at alle disse kritikerne velger The Wire som en sånn yndling, for det er jo et sånt stort univers som nærmer seg en sånn Dickens-aktig greie rundt alle de miljøene og alt i den byen. Så da blir det en sånn, åh, det er
Det er så bra, for det er nesten som en roman. Der har jeg veldig lyst til som filmkritiker å blande meg inn. Jeg skal egentlig bare styre dere da, men jeg har så lyst til å si følgende. Altså, TV-serier var jo i sin tid slett ikke, hadde ingen anerkjennelse, for det var såpeserier. Og så den som virkelig brøt gjennom og fikk opp respekten for det, var jo David Lynch med Twin Peaks. Det er da det snur, det er da man skjønner at det er mulig å lage serier som man ikke må være flau over å si at man har sett. Det var det ene innspillet. Og så det andre var at for noen år siden, da filmen Blind av Eskil Fugt, manusforfatteren til Joachim Trier, da han hadde sin første, Fugt hadde sin første egne film på Filmfestivalen i Berlin, så intervjuet jeg han, og så sa jeg til han at ja, men liksom, tror du det at, hvordan går det? Hvordan vil det gå med kinofilmen i motsetning til for din generasjon, og han var småbarnsfar, han hadde ungene rundt beina der nede. Din generasjon, de går jo ikke på kino, de vil jo sitte hjemme og se tv-serier. Og da så sa han, ja, dypt sukk. Ja, dessverre, vi er jo blitt, for vi driver jo med barna rundt oss, vi orker jo ikke å gå på kino, men det beklaget han samtidig. Så det er jo veldig sånn tvetydig dette her med hva er grunnen til at så mange faktisk sitter hjemme og synker ned i sofaen og ser disse seriene? Jeg synes det er et veldig godt spørsmål. Og jeg synes at hvis vi skal ta på alvor at tv-serien er den nye romanen, det har blitt sagt her i dag, så er det kanskje litt uhensiktsmessig å lage disse, fortsette disse hierarkiene med at litteraturen er bedre enn. De gjør kanskje forskjellige ting, de påvirker kanskje hjernen på forskjellige måter, men TV har alltid vært et massemedium, så det gir jo flere folk tilgang til flere historier. Sånn at det er også, og det blir som du sa før, at det gir en mulighet til å diskutere aktuelle spørsmål i samtiden for mange flere folk, for det når ut på samme måte. Så på den ene siden kan du si at okay, vi ser ikke de samme seriene samtidig lenger, men vi ser serier på en annen måte. Sånn at jeg tror at kanskje diskusjonen ikke skal være hva som er best eller hva som kan først og sånn, men at de gjør forskjellige ting og virker på forskjellige måter, for TV er et veldig mektig medium, og det er liksom et massemedium i stor utstrekning, og det er kanskje ikke det man må tenke på når vi skal også forklare hvorfor det har fått så stor oppsving. Altså, det treffer. Vi kan rekke ett spørsmål til, men tenk på det, og så gir jeg ordet til Janne. Ja, jeg bare synes det er veldig interessant med Handmaid's Tale, for der ble det jo lagt en sånn skikkelig dårlig film på 80-tallet med Faye Dunaway og Robert Duvall. Og der er det jo sånn, for det er jo det en sier om The Wire, at der bruker en virkelig seriens potensial til å liksom bygge lange historiearker. Og det er jo derfor den er så bra å liksom bli sammenlignet med Dickens og sånn. Og så tenker jeg, det er jo akkurat det de har gjort i serien da, at de har liksom benyttet den muligheten til å virkelig lage den kompleksiteten, selv om jeg er enig i at den gjerne ikke bør skille mellom, og serien har jo noen sine egne kvaliteter, men jeg synes jo boka er enda bedre da. Men det er liksom det der med at det en liksom plutselig endelig bruker serien sånn som han skal bli brukt, og så ikke sånn som med ja, dynastiet, hvor liksom, takk for hukommelsestap hver episode. Altså. Ja vel, er det en som vil ha det siste spørsmålet? Ser jeg noen hånd? Nei, jeg gjør jo egentlig ikke det da. Ja. Nei, nemlig. Det er helt sant, for da er det forholdet mellom TV og bøker, og så gjentar vi at i morgenkveld så er det teknologisk angst i sofakroken. Så da er det mer om The Black Mirror, som vi var nødt til å snakke om her også, men det er så utrolig mange innfallsvinkler der. Og så på fredag så var det denne serieavhengigheten, binge-watching og søvnløshet i skjermens tid. Og med disse ord så sier jeg hjertelig takk til panelet, og takk for oppmerksomheten.